Ja, mår. Ja, mår, det er bra. Tre er borte. Ja, ja. Han er på stammen. Nei, nei. Se der. Kom igjen nå. Gå bort og ta han da. Ja, bra, Tarkar, bra! Bra! Ja, frit hjelte! Ja, så bra! Ja, bra! Ja, takk, ja, frit! Ja, så frit! Ja, så bra! Ja, frit hjelte! Ja, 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 så, så, så. Ja, bra, takk, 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 nei! Ja! Hei! Nei, det var helt rått. Flink jente! Ja, du er dyktig! Hei! Da har vi den jo! Ja, du er flink! Nei, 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 nei! Var det bra? Nei! Ikke så... Nei! Nei! Ja, bra!